Mannakroppen näka av det mest fantastiska som Och det jag lærer her til åken hvordan kroppen kan haldas frisker, og hva skal gjerast ta i kroppen blir sjuker, så begge han og mentale pastoren skal røktast. Her til åkken startsvenning en større pastor av utbyggvingsene. Den pastoren halvt annet år av de 4 årene. Ta færre dit av sjukrehus, etlis og røktarheim, vidtjerarståner, heimerøktene kring landet, og så har vi det også i okkara ekne vendingarstova vi sjukrasengron og medisinskar utstyr. Utbyggingen sjukrarøkt spenner voia. Du lærer om omsorgen og om nærvære, og du lærer å fremja helse og at fyrebyrja og røkta sjuke. Du lærer å bruka öll de anbøyene som nøyo for at utdynna og leia sjukrarøkt. 2,5 år så teori eller avstøye som det også nøyder, og ta læra ditt alt middel himmel å gjøre. Hva gjørs du om akkur smeller og om anken lekjande vitser langer og du skal gjøre linnande sjukrarøkt? Hvordan røkta du bøten og familietørra, og salerlige sjuk og værande sjuk? Best sjálvande om folk alls ikke være sjuk, og hvordan fyrebyrja vi så tog? Alt dette lærer du av daltene for helse- og sjukrarøktarvisende om du søker inn til sjukrarøktarfrøying, og det vil det glett okkon om du vil være en pastor av lestrarumpøvene til okkon.